I denne videoen så viser jeg hvordan du regner sammen og trekker fra negative tall, hvordan du jobber med addisjon og subtraksjon når du har med negative tall å gjøre. Før vi går inn og ser på hvordan vi skal regne med de negative tallene, så kan det kanskje være nyttig å ta fram tallinja vår. Og vanligvis så forholder du deg til tall som går fra 0 og oppover, slik som tallinja viser, slik at 0 på en måte er det, skal vi si, det første tallet, og så stiger det oppover 1, 2, 3, 4, 5, 6 og så videre. De negative tallene de befinner seg på den andre siden av nullen, slik at negative tall de er da mindre enn 0. Og vi har jo negative tall i forskjellige sammenhenger, men kanskje den letteste sammenligningen er gradestokken, der du jo har akkurat denne oppstillingen. Du har et nullpunkt, du har grader oppover, og du har grader nedover. Gradene oppover de viser at det er varmt eller varmere i lufta, mens gradene nedover viser at det er kaldt. Og et stort negativt tall er på en måte da mindre enn det lille negative tallet. Og en positiv ener er større enn en negativ ener. Og nå skal vi bruke litt tid på å se på pluss og minus i forbindelse med negative tall. Og da har vi denne tallinja i tankene når vi jobber med den typen regnestykke. Først så er det en regel som vi skal forholde oss til, og det er som følger. Hvis du har pluss og minus stilt opp mot hverandre, så ender du opp med minus. Hvis du har minus og pluss, så ender du også opp med minus. Sånn at ulike tegn, de blir minus. Står pluss og pluss mot hverandre, så får du pluss. Står minus og minus mot hverandre, får du også pluss. Så like tegn blir pluss. Så kan jeg jo for så vidt si at den her, den skjer kanskje ikke så veldig ofte. I alle fall ikke de stykker som vi skal se for oss og løse, men den er med liksom for å få helhetsbildet. Ok, da ser vi på oppgave sammen, og de oppgavene som jeg tenker at vi skal løse, det er oppgave 1.55b, 1.55c, 1.57a og 1.58b. Og ut ifra dem så får vi liksom forskjellige kombinasjoner, hvordan vi kan regne med pluss og minus, og med positive og negative tall. Så er det hvordan skal vi identifisere et positivt tall og et negativt tall. Og da er det jo slik at et positivt tall, der står det enten pluss foran, eller det står ingenting foran. Og som regel er det slik at det står ingenting foran, mens et negativt tall, der står det en minus foran, og veldig ofte er det negative tallet i parentes. Sånn at hvis vi da ser på disse her regnestykker som jeg har skrevet opp her, så ser vi at 7, der står det ingenting foran, altså er det et positivt tall. Minus 2, ja, der står det minus foran, den er i parentes, ok, da er det et negativt tall. 16, der står det ingenting foran, det står rett nok noe bak, men det henger ikke sammen med tallet, det må stå foran for å beskrive. Så når det står ingenting foran 16, da er det et positivt tall. Minus 7, ja, der står det minus foran, og vi har en parentes rundt, et negativt tall. Her har vi minus foran, det står i parentes, det er et negativt tall. Det tallet her også, står det minus foran, står i parentes, negativt tall. Likedan med
minus 22 et negativt tall, og minus 4 et negativt tall. Ok, så ser vi på framgangsmåten her, og det som jeg da bruker å gjøre, det er å se hvilke fortegn er det som står mot hverandre, og fortegnet her er pluss eller minus. Og her ser vi at, ok, her står det pluss og minus mot hverandre. Og så går vi inn i reglene, og så ser vi pluss og minus. Ja, når pluss og minus står mot hverandre, da har vi minus. Greit. Så ser vi på den. Minus og minus står mot hverandre. Minus og minus, ja, det blir pluss. Greit. Her har vi en minus. Men den står ikke mot noe. Den her derimot, her har vi to minuser som står mot hverandre. Ok, så da har vi to minuser der, og da blir det pluss. Og til slutt har vi en minus her. Den står ikke mot noe, men vi har en pluss og en minus som står mot hverandre der. Og pluss og minus, ja, da har vi altså pluss og minus som blir minus. Ja. Da har vi gjennomgått hvordan du kan tenke for å løse disse oppgavene, og så skal vi løse dem også. Og da ser vi her at 7 pluss minus 2, ja, det blir 7 minus 2. Pluss minus, da blir det minus. Og 7 minus 2, det er 5. Og så husker vi at vi må føre fint, slik at vi setter to streker under svaret. Kan gjerne også oppfordre nå underveis at du pauser videoen, og så løser du oppgaven, og så ser du om løsningen din er identisk med den som jeg foretrekker meg. 16 minus minus 7. Minus minus er to like fortegn. Det blir pluss. 16 pluss 7 er 23. To streker under svaret. En 57a. Her er vi minus 1, minus minus 5. Da ser vi på de som står mot hverandre. Jeg skriver minus 1. Minus minus, ja, det blir pluss. Er lik. Minus 1 pluss 5. Da går vi fra den negative siden og opp 5 hakk. Da blir det 4. Og 1,58b minus 22 pluss minus 4. Da har vi minus 22 minus 4. Og da har vi det negative tallet minus 22, og så tar vi vekk enda noen tall. 4 tall, så da får vi minus 26. To strekker under den.